spillet liksom hadde kommet på sånn VR, så kunne man høre skudd fra southwest, west mener jeg. Mine eksploderer nå! Kan du kjøre før jeg skyter deg? Ikke jinx! Det er en annen fyr her, det er en annen fyr her. Han har maskingun. Skal jeg prøve å drepe han? Skal jeg yoloe? Nå blir jeg så utrolig lei meg hvis jeg dør. Da yoloer du ikke. Du ser så rart når du spammer F på ting, altså bare... Åh, oh, jeg ser den, jeg ser den, jeg ser den! Hvor? Han er nede. Nede hvor? Jeg vet ikke akkurat hvor da, men han er nede ved døra der. Du ser den, ser den ikke? Hæ? Jeg er her. Kan du dirigere meg litt, for nå er jeg her. Jeg tror jeg stønner dem. Jeg er ikke innenfor cirkelen engang. Hvor er du? Hvor er de, mener jeg? De er ved deg, ved det røde huset der. Det her? Jeg skal snikke meg bak der. Her var det jo ikke sjel, da. De er i dette huset, jeg hørte dem. Åh, jeg fikk AKM. Nei, SKS, mener jeg. Jeg hører noen her i dette huset. Du er i. Oi, en M4 i tillegg. Bare ta den. Jeg sier hva jeg har nå. Jeg kan ikke komme bort til deg. Jeg har SKS og M4. Er du helt sikker på hvor de er? I hvilket hus? Hvis du ser meg? Ja. Ja. De er i dette huset. Okay. Det med rødt tak? Ja, dette her. Er du sikker på det? Ja! Jeg er nede! Skyt dem! Og så han andre er bak veggen. Bak denne veggen, ja. Jeg piker for deg. Jeg tror han er i huset. Han er rett til venstre utenfor huset. Han piker, han pusher! Jeg tok dem. Er du takknemlig, Alger? Jeg tar shotgunnet hans her, jeg. Bare hold inne, ikke slipp. Sånn, da tar jeg han andre her. Shotgun, first aid kit, det bruker jeg. Han har kamobukser. Jeg har to scopes. Så kan jeg... Nei, jeg har red dot sight. Det skal gå til den. Nå har jeg 15 bandasjer. Trenger du medkit? Nei, jeg har et medkit på meg, og jeg har tatt den. Jeg har M4, SKS, pistol og to smokes. Jeg er litt open nå. Jeg har også to smokes. Er det der sniper, eller shotgun? Ok, vi må faktisk løpe. Nå er det 30 sekunder. Ja, vi må løpe. Den veien. Vi er ikke så... Jo, vi er litt langt unna. Ok, let's run! Jeg må ha en pistol, egentlig. Det kan vi ikke tenke på nå, for nå kommer det en vegg i noen 10 sekunder. Veggen... Se på mappet. Veggen er jo cirka der, da. Okay. Så vi er her, så vi må der. Ok. Denne veien skal føre oss til safe. Så du fikk to... det er buggy! Nice! Det er motorsykkel, eller buggy? Ja, det er buggy. Hvem skal kjøre? Jeg kjører. Ok. Da er jeg veldig vulnerable, jeg kommer til å dø, men det kommer sikkert til å gå bra. Nei, men det jeg sier er fordi du har M4, og da kan du holde, mens jeg bare har shotgun. Ok. Bang! La oss bare fortsette den veien her, da. Jeg burde ikke booste, siden da... Oi, se hvor langt utenfor det. Den veggen er kjempelangt utenfor. Er det der buggy? Vi skyter buggen. Jeg skal bygge opp hver vår bil. Ja, vi kan ha hver vår bil. Da kan vi kjøre sammen! Kom igjen!
Vent, jeg kommer. Du kjører fortere enn meg. Og hvis du må skyte noen, kontroll 2. Haha, ok. Wow! Bruk skift, altså. Nei, jeg gjør det ikke, siden da bruker jeg for mye gass. Jeg har ikke gasskanne. Jeg tror jeg har det. Nei, jeg har ikke gasskanne. Nå bare fortsetter veien. Kjøp first person, da. Ja. Det er som om det er et ekte bilspill. Yeah, boy. Å, shit. Hva er det? Jeg greier ikke det. Det var gøy der, da. Du tar med deg igjen. See ya! Det her er ikke, play on Batman. Det her er jo racing-spill. Jeg kjører off-track. Ja. Hvis det spillet liksom hadde kommet på sånn VR, så kunne man høre skudd fra southwest. Jeg merket ikke at det stoppet, Alger. Derfor skal man ikke kjøre hver vår spill, Alger. Jeg hopper ut og luter. Ja. Åh, jeg må bare passe på at babyen min... Yes! M4. Nice. Og jeg hører en annen bil! Eller er det deg? Jeg hørte en annen bil. Hvor? Jeg vet ikke hvor, men jeg hørte den. Jeg må passe på at babyen min har det bra, at den ikke er skadet. Jeg tror jeg lagde en bulk i baken din. Jeg tar en 2K på den her, altså. Ja. It's a full 52, and I got the text approved, and all the recorders to you, da. Vi skal kjøre nå, og... Nei, den der er min, den der er min. Den der er min. Get out. Kjør faen meg jagefly over oss, jo. Bilen var oppover her, tror jeg hørte. Så vi burde kjøre egentlig litt sånn rundt, da. Og kjøre litt sakte. Oi! Oi, krasjet det jo meg. Ja, hvordan merket du ikke det? Det lagde en svært smell. Her er det mange folk. Wow, Holger, kjør forsiktig, ja! Fly. Hvis en dropper her, så blir jeg så glad. Men jeg blir ikke så glad, siden det... Nei, Holger. Du vet hva som skjer. Vi kommer til å dø, og så har vi alt for bra støff. Hvis du vil jinxe det, så gjør det du. Men jeg tror det er bedre å la være. Det er bedre å la være. Jeg ser en til bil. Den der er ekte, det er den. Den der er gul. Dette er en buggy, så jeg hopper ut og skyter hjula. Og det er ingen andre for den? Nei, det er ikke en ekte, jo det er ekte. Jeg har ikke brukt den der våpen. Hva våpen er det? Men du ikke bruker riffla di, da? Nei, det er ikke det. Jeg tror de ikke greier å poppe bakhjula, så vi bare går... Dette er din, ja. Hvor er min? Ja, den er her. Nei, vent. Vent nå litt! Er den da min? Jeg er ikke helt sikker. Hvor parkerte du, da? Ja, jeg brukte mest fuel siden jeg skiftet litt. Ja, den her er min, da. Nei. Det kan vi øle av folk drømme og bare, ender det en bil? Ja, så kommer det bort, og så bare, skudd fra south. Yes. South. Scheisse. Vi er ute for cirkelen igjen. Du må følge den streken, Holger. Ja, jeg må bare kjøre på veien. Nei! Jeg må ikke ødelegge min buggy heller. Ok, vent. Ja, vi har 30 minutter! Jeg døde! Døde du? Bilen eksploderer. Hvordan? Ha det, Holger! Det var koselig å se på deg! Nei, jeg kommer! Min eksploderer nå! Den eksploderte ikke den? Nei, jeg bare tullet. Men du kom så kjølet som en gær.
Ja, siden jeg skulle komme og hente deg. Siden jeg trodde du var ødelagt. Herregud, du var ødelagt. Oi, shit. Oh. Det er sånn som skjer når vi har veimobil. Vi krasjer innom hverandre. Å nei. Bro. Ja! Ikke bra. Jeg vil ta broa. Måtte bare ta litt nitro. Oi, jeg velter. Nesten. Hunger, kom her! Hunger! Jeg krasjet igjen. Nå har jeg brukt veldig mye fuel på nitro. Heide! Dette er jo offroad-bil. Hvorfor kjører jeg så jævlig sakte? Shit! Jeg bare fløy. Og så dør jeg. What? Bilen din er borte. Kom deg i setet her da. Det kommer til bil. En bil. Nei, kom her. Kom her på. Jeg bruker all nitron. Go! Nå skal vi hoppe, Alger. Nei, ikke. Som sær, ikke. Ja, det går bra. Skal vi vente på den? Wow! Nei, det tror jeg ikke er lurt. Vi er best. Skal vi se om vi finner gass? Ja. Fort. Du kjørte på meg. Det er kun jeg hadde dødd, ass. Eller... Ikke sånn at du hadde dødd, eller? Dødd. Ingenting her. Se, det kommer! Det kommer ikke. Nei. Bare kom deg inn, du har ikke den her. Oi! Kan du kjøre før jeg skyter deg? Du ser jeg skyter bakhjulet snart. Er det bilen nå først? En bøgge til? Skal vi skyte hjulet på? Nei, den tar jeg. Ok. Backseat. Hva du ler av? Det kommer en bil! Kjør! Bruk nitro! Jeg bruker nitro. En bil her! Vi tar ikke den. Shit! Nei, men den her mener jeg til at jeg skal gjemme meg bak. Vi skal gjemme oss bak. Vet du hva, jeg putter buggen sånn tilfelle vi skal escape, ok? Da har jeg buggen her. Bak her. Ta tilfellet vi skal escape. Jeg har ødelagt min bil. Jeg skal kjøre den her, skjønner du. Nei, den her skal jeg kjøre! Ja. Du, nå ødelagt jeg den. Nei, vær snill. Nå må jeg sitte. Nei, nå kjører du. Ja, det går bra. Positive tanker. Jeg skal komme meg litt lenger til midten, jeg. Da kan vi ikke bare campe i en busk når vi kommer inn i midten? Jo da, hvis det er en busk. Det er sikkert, for du sa den taktikken. Og vi kommer jo til å vinne hvis vi bare gjemmer oss og ingen finner oss. Og så bare dreper vi dem når de kommer forbi. Ja, vi kan gjemme oss. Men... Synes jeg midten ikke har noen busker, da? Men hvis du går... Nei, ikke den byen, det er kanskje litt farlig. Skal vi bare gjemme oss der, mens bare jeg tar bilen bak her, og så går vi i den buska der? Ja. Bil. South, legg den ned.
Du bare later når du skyter, ok? Ja. Ok, nå stopper vi. Jeg ligger godt. Hva er det? Den her kommer vi til å tape, ass. Hvorfor det? Jinx. Hvorfor det? Jeg jinxer, så vi vinner. Vi kommer til å tape. Åh, sjeisen, taper vi igjen, ja. Åh, faen. Ok, tror du jeg blir sett her? It's a 452, og vi må snart bytte plass. Ok. Yeah. Jeg kommer opp hit. Bare ikke skyt når du ser bilen. De kommer sikkert til å se buggen, og da kommer de sikkert til å begynne å skyte på den. De er rett bak det fjellet der. Ja, den kommer nærmere, nærmere, Alger. Den blå. Se da. Den er sykt nærme. Nå er den borte. Vi er fortsatt i zonen. Bare stå her. Oh, fuck. Rett bak fjellet. Southeast, bak fjellet. Jeg vet. Jeg har våpenet mitt ude. No. Jeg er klar til å skyte, liksom. Men ikke skyt men liksom, hvis de ikke ser oss. Du kan ikke skyte. Du må bare skyte hvis de hopper av og sånn, kanskje. Ja. Men hvis de ser oss, hvis de klarer å kjøre. Burde jeg bruke min 4x-scope eller 2x? Her så kan det enda du bør bruke 4x. Nei, 2x. Eller 2x. Ok, men neste gang så må vi flytte på oss. Ja. Nå er sikkert veldig liten. Du vet at vi faktisk kan vinne noe, Geir. Ikke jinx! Skudd southeast 165, cirka. Jeg blir så sykt sur når du hele tiden sier om å vinne, siden da jinxer du det. Ok, nei, vi taper. Greit. La oss bare konsentrere deg som å ikke tape, da. La meg si det. Nei, vi skal tape. Ok, ja, ok, greit. Neste gang vil du prøve å sitte i flyet hele tiden. Ok. Kan denne hoppe? Southwest? Nei. Fly southwest. Jeg er ikke helt sikker hvor det går. Europe. Hvis den lander her, vet du, Halger, hvis den lander her, da er vi døde. Hvis den lander her, da er vi døde. Please, fly. Jeg elsker deg. Den lander rett til Sina, da. Halger, vi kommer til å bli oppdaget. Den er rett til Sina. Det er så stille. Det der lagde så mye lyd, Elias. Hva da? Det lagde så mye lyd at folk kunne ferske oss med en gang. Hva da, lyd? Jeg bare dropper min shotgun så det ikke ser ut som jeg har på meg. Så den ødelegger alt. Men hva slags lyd? Hvilken... Sånn, det lagde sånn pff, lyd. Ah. Når du stelte deg opp, at. Kanskje det var fyren min som prompa? Ok, vi må snart flytte. Ja. Se på folksfyll da! Oi, den kommer fort! Tror du vi er safe? Vet du hva, vi drar hit. Da vil jeg merke. Litt her, basen. Vi kan stå her fortsatt i 2 minutter. Nei! Det kommer av bilen nærmere. Vi må gå. Vi må ikke se på tiden. Vi kan bare stå her i 1 minutt til. Så har vi buggy. Åh, shit, skudd, Safist. Vi er topp 10. Åh, nei, vi er topp 10. Det har vi aldri klart før. Bare topp 12. Vi kommer til å tape, Holger. Ja, vi taper. Fy faen. Kom igjen, kan alle bare ikke komme, siden jeg vil tape.
Vi må jo bli drept, da. Ja, vi må det. Skal vi bare ta byggene og stikke? Finner en annen busk. Vi kan bare beile og ta byggen. Følg den linja, kom igjen! Hopp, leisen, hoppla! Følg linja? Å, ja, du gjør det. Å, ja, det er bare innenfor her, ja. Det er folk der borte, kanskje, Hallgeir? Hallgeir! Var det du? Kom, nei, det var ikke meg. Vi stiller oss bak denne her treet. Vi kommer til å dø. Vi kommer til å dø. Jeg parkerer bak. Bare hoppa, bare hoppa. Vi må bare hoppa over løpet. Løp! Jeg vil tape! Jeg vil tape, ja! Nei, jeg ble headshotet, tror jeg. Jeg må medkitte. Kom, da. Jeg ser dem! Hvor da? Hvor er dem? Så ser bare det du som skjøt. Nei, hvor er dem? Til venstre for oss. Lys ikke skjøt med en gang. Å nei, jeg er død! Hvor da? Hvor da? Karen, ikke oppe bak oss, tror jeg. Bak oss?